Trap house, baby. Willkommen in the crusty land. Dicke bitches in the prison. Dama, die er største fan. Hun har ikke type lenger når hun står og shaker ass. Bassen dunker, bussen ruller og du vet vi knuller fans. Vent litt. Jeg er på noe shit og jeg nokker en ut.